I denne videoen skal vi se på klasser og objekter. Og mens en klasse er en template eller en mal for et eller annet, så er objektet det som er basert på den malen. Så hvis vi har klassen bil, så kan vi ha objektene med forskjellige biler basert på den klassen. Så en klasse beskriver en mal. En klasse kan ha egenskaper og den kan ha metoder. Sånn som for eksempel klassen bil kan ha egenskaper sånn som lengde, bredde og farge. Og så kan vi ha metoder til klassen bil, sånn som kjør, sving til høyre, sving til venstre, stopp. Mens et objekt er en instans av en klasse. Og det kan være mange objekter av samme klasse. Sånn at jeg kan for eksempel ha en jobbbil. Og da initierer jeg med å si bil, så jobbbilen, altså parentes, og så semikolon. Det betyr at det oppretter jobbbilen, og den skal være basert på klassen bil. Den ligner litt sånn som du oppretter en variabel. Men så på linjen som kommer under der, det står jobbbilen punktum lengde, og så inni parentesen så sier hvor lang den skal være, jobbbilen punktum bredde, jobbbilen punktum farge, så går det å definere egenskapene til jobbbilen. Men så kan jeg da opprette en ny bil, og det er fortsatt basert på samme klasse, så jeg trenger ikke å lage klass på nytt, jeg bare opprette en instans basert på klassen, så sier jeg bil, konebil, og så parentes og semikolon. Da oppretter han en ny bil. Så kan jeg si konebil punktum lengde, konebil punktum bredde og konebil punktum farge. Og så oppretter han alle disse egenskapene til konebil. Det som er det jo da at vi hadde også muligheten til å opprette metoder. Så jeg kan da skrive konebil punktum kjør, og så kjører det objektet. Her har vi et eksempel på en Arduino-kode. Så dette er hentet fra et Arduino-program, kan lastes ned. Og her starter jeg aller først med å skrive LED, og så lys 1, parentes 10, parentes slutt og semikolon. La merke til at dette er allerede, vi kommer til linje 73 før vi kan se dette her. Og det er fordi at lenger opp så har jeg definert hva som skal være mulig å gjøre med klassen LED. Så vi har en klasse som heter LED, og så oppretter vi en instans som heter lys 1, og så oppretter vi en ny instans, eller et nytt objekt, som heter lys 2. Og så gir vi de noen parametre, i dette tilfellet parametrene 10 og 11, som er, for denne oppgaven her, pinnummerne som de skal bruke. Så når jeg oppretter objektene, så kan jeg gå inn i setupen, og så kan jeg kjøre metoden begin på hver av disse objektene. Så jeg har lys 1 punktum begin, lys 2 punktum begin. Den metoden er like sånn som bilen hadde konebil punktum kjør. Så kan jeg gå inn og så kan jeg kjøre andre metoder. Så nå på lys 1 så kan jeg kjøre metoden on for å slå på lyset på lys 1. Og like etterpå så kjører metoden off for å slå av lyset. Så går jeg på lys 2 og kjører den on. Og likedan etter en liten stund kan jeg gå på lys 2 og kjøre metoden off, sånn at den slås av. Og jeg merker at når jeg slår på lys 1, så påvirker ikke det lys 2. De er helt uavhengige av hverandre, selv om de er basert på samme klasse. Før vi kan begynne å bruke disse her tingene, så må vi definere klassen. Og det er det som kommer over linje 73. Og her har vi da en klassedefinisjon. Og så har vi definisjonen av medlemmene. Så klassedefinisjon, da definerer vi alle medlemmene som skal være med i klassen. Mens i definisjonen av medlemmene, så definerer vi hvordan de medlemmene skal være. Så her har jeg altså definert klassen, og sagt at den skal ha en public, og den skal ha en led, og den skal ha en void begin, og void on, og void off, og en boolean status. Og så skal jeg ha en private int underscore pin og boolean underscore status. Jeg skal si litt mer om det etterpå. Og så når jeg definerer medlemmen, så refererer de her sånn som for eksempel vi har led på toppen. Så kommer void led begin. Så har vi en void led on, void led off og boolean led status. Og de baserer seg jo på medlemmer som er i klassedefinisjonen. Og så definerer de ytterligere i definisjonen av medlemmene. Så nå skal vi se på klassedefinisjonen og hvordan den er bygd opp.
Helt øverst så starter vi med kodeordet class, som betyr at nå skal vi opprette en klasse. Så class, og så gir vi ned et navn, og i dette tilfellet så har vi navnet ledd. Så har jeg innenfor krøllparentesen, så har jeg public colon. Da oppretter jeg elementer som er synlige for resten av programmet. Sånn at når jeg var inne i void loop i programmet, så kunne jeg skrive lys 1 punktum on for å slå på lyset. Og der her er definert de forskjellige elementene som skal være med der. Så jeg har LED for å initiere, og så har jeg void begin for å kjøre en oppstartskode. Så har jeg void on for å slå på lyset, void off for å slå av lyset, og så en boolean status som jeg kan returnere statusen på lyset, om det er alle på. Så har jeg private, det er elementer som ikke er synlige for resten av programmet. Så der kan jeg ikke, ute i programmet, så kan jeg ikke skrive lys 1, punktum, underscore status. Legg merke til at her så er det int underscore pin og bool underscore status. Den underscoren er for å indikere at dette er private variabler som ikke er tilgjengelige for resten av Arduino-programmet. Det betyr altså at scopet for disse er bare innenfor selve klassen. Og så legger jeg også merke til at vi avslutter med en krøllparentes og et semikolon etter krøllparentesen. Nå skal vi se på definisjonen av medlemmene i klassen. Så helt øverst så har vi en konstruktør. Der vi altså ledd, kolon, kolon, som betyr at dette er til klassen ledd. Og så kommer navnet ledd en gang til. Og det er konstruktøren som sier at når vi skriver for eksempel ledd mellomrom lys 1 for å opprette objektet lys 1, så er det her det skjer, det er her det oppretter. Og så ser vi inni her at vi har en kode underscore pin er lik pin, fordi at når vi oppretter ledden, så lager vi det med en pin-nummer, mens inni her så endrer vi det til å være den interne underscore pin som ikke er tilgjengelig for resten av programmet. Så går jeg videre ned i koden, og da er metoden begin. Og det er det kode som jeg kjører for å så initiere pin til å være en pin mode output, så at jeg kan liksom sende strøm ut til den, altså slå på lyset. Eller ha muligheten til å sende strøm ut sånn at lyset kan slås på. Så har jeg void led colon colon on, så at vi er fortsatt på klassen. Og inni krøllparentesen der så har jeg digital write parentes underscore pin comma high. Og den koden kjenner dere sikkert igjen. Det er rett og slett at vi sender strøm ut. Vi slår på lysdioden som er der. Og så også endrer jeg underscore status lik 1. Altså at jeg setter status til 1. Som jeg da tenker betyr at lyset nå er på. Jeg har også en helt lik kode under der det står void led colon colon off. Og den er helt lik, bortsett fra at der går pin ifra å være high til å være low. Og statusen er satt lik 0 i stedet for 1. Så helt nederst så har jeg en boolean led og status. Og dette er ikke en void, så den returnerer en verdi. Og i dette tilfellet så returnerer den verdien status, som er henholdsvis 1 hvis lyset er på, og 0 hvis lyset er av. Så dette er definisjonen av medlemmene i klassen. Så det vi har sett på nå, det er altså klasseobjekter. En klasse er en mal som vi kan lage mange objekter av. Det kan være litt knotete og uvant å ha så mange ting i forhold til når man skal opprette klasser de første gangene. Så jeg vil jo anbefale å se på det eksempelprogrammet som følger med her.